Vi i NTNU Volleyball vil invitere deg til Veldedighetshelg 2021. I årevis så har vi arrangert ROSA-treninger i oktober for å vise vår støtte til alle dem som kjemper imot brystkreft. Og i år skal vi ta det et skritt videre. Om du vippser til nummer 71 70 82, så blir du automatisk med i trekningen vår på slutten av arrangementet. Vi skal sette deg her,